Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det Odd, det laget i hjertet ja. Mitt. Odd Fan TV. Kjetil, 0-0 borte mot Sandefjord. Hva synes du? Nei, vi skulle få resultatet da. Håpet jo på seier. Synes vi hadde nok sjanser til å skulle vinne. Men vi gjorde ikke det. Er det bra nok det Odd leverer, eller er det en vanskelig bortekamp og det helt ok? Hva tenker du? Jeg synes vi starter med mye bra energi på tribunen og bra energi på banen også. Bra press. Skaper en del bra sjanser. Men ja, det blir for dårlig når man ikke skårer. Man ønsker mål. Mm. Men ja, stopper det. Kan bli en lang høst i ingenmannsland, eller er det sånn at du også ser litt bakover på tabellen og vil gjerne ha de 5-6-7 poengene som Odd kanskje trenger så fort som mulig, så det kan begynne å kose seg mer på kamp igjen, for det ligger foreløpig litt uttrykk til hvis laget bak fortsetter å ta poeng, som det ser ut at de er i ferd med å begynne å gjøre noen av dem i hvert fall. Ja, de er ikke så langt under 30 poeng da, men jeg tror de klarer seg, men det er jo ikke der vi ønsker å se dem, men jeg tror, spiller vi som i dag med den energien, så tror jeg vi får poeng. Mm. Ja. Var det noen rop her med NFF håpløst og en del bannere? Altså, hva var greia med det samarbeidet med fansen der i dag? Det har vært mange kamper, men det handler vel litt om å få lov til å ha pyro og skape den inngangsstemningen som mange supportere elsker og synes er kul. Mm. Det synes jeg vi ser eksempel på i dag, det er kult. Ja, for i dag var det jo det her, så er det vel litt vanskelig å få til i Skien, er det sånn som har vært, eller? Ja, i Skien så må bystyret skjerpe seg og gjøre om vedtaket sitt, sånn at vi kan få lov å bruke det i Skien. Ja. For det er rett og slett ikke lov. Nei. Ja. Det er klar melding til politikerne. Ja, fra meg. Ja, ikke sant? Nei, jeg håper de får til det. Det har vært skikkelig gøy. Ja. Det blir kule stemning. Trenger flere Skiens folk på kamp. Da hører de det. Ja, hør på oss. Takk skal du ha. Takk.